Hei, og velkommen tilbake til en av videoene på imselblogg.no. Imsel med 2 M-er. Ja. Du ser den på bloggen, og dette er video nummer 2. Ja. Ja, vi sitter fortsatt i dette teltet. Vi skulle ikke dra i dag, likevel, for vi fikk fri fra skolen. Ja. Så vi er i cirka 3. Ja. Så da kan vi også. Ja. Jeg synes det bruker vi kamera på speil. Ja. Så det er så. Det kommer sikkert å bli flere videoer, ikke bare oppe i teltet, men flere videoer hjemme og sånt. Og jeg tror at for klokka er 2:55. Eller er ikke så litt etter nesa. Lykke til selv. Lykke til. Lykke til. Denne filmen skal vi prøve å la være i 5 minutter. Kanskje 6. Og hvis du ikke husker, så er jeg Selina, og hun heter Imre. Jeg kommer sikkert til å skrive det på bloggen. Ja. Som Imsel. I og M for Imre. Og S og det her. Men hva er den andre M for? Imre. Selina. Ja. Det var sånn. Imre den store stjernen med den lille. Eller motsatt. Eller motsatt. Selden. Men det blir jo imsel. Ja, Imsel. Nei. Så blir det Imsel. Samme. Vi har veldig lite å gjøre det. Ja, bra. Vi har veldig lite å gjøre det. Og dere husker ikke altså, ja, det er ikke så nøye. Lille veggen. Det er ikke støtt. Nei, den er beskyttelse. Nok for at så kan du fortelle litt om det? Ja, det kan du gjøre. Jeg bor i Finnmark. Men ja, jeg bor i Finnmark. Jeg sier ikke så. Jeg bor i Norge. Jeg bor i verden. Ja, jeg bor også på jorda. En eller annen plass, men jeg vet ikke hvor. Ja. Så vi 2 er søskenbarn. Ja, husk det. Hvis ikke, så vi kommer sikkert til å skrive på bloggen. 2 søskenbarn som har det gøy. Så det skal være. Og du må aldri glemme. Hva var det? Nei, glemme det. Ja, det var pinlig. Ja, det var pinlig. Men nå er det snart 2 minutter igjen av akkurat det her. Men det er sikkert flere videoer som var en halvtime. Det er 10 på telefonen, så hva er klokka? 10:30. Litt rett. Vi har drukket Red Bull. Vi tok med oss 5 bokser. Eller ikke 5 hver. Jeg tok 5. Og jeg liker ikke det. Jeg tok 1. Ja, jeg tok litt. Jeg tok 1. Det er ikke så godt. Smart. Ja. Så nå er vi snart ferdig. Så det er egentlig, vi kan bare si ha det. Og det kommer snart flere videoer. Ja, vi bare sier ha det bra akkurat denne videoen. Så ha.
Og ikke glem å besøke bloggen vår Incel med 2 n-er. .blogg.no. Ha det.